Velkommen til 5 minutter om klassisk musikk med Natalia. Klassisk musikk? Æsj! Kjedelig. I dag får vi snakke om klaveret, hvor klaveret har kommet fra, og andre instrumenter som har tangenter. Det aller første tangentinstrumentet kalles cembalo, og den er kjent siden middelalderen. Den ser ut som et leketøy piano. Når jeg slår en tangent, så plukker plekteren streng. Akkurat som en gitarstreng. Derfor kan man ikke spille sterkere eller svakere på den. Og ofte bruker man to lag tangenter. En sterk en og en svak en. Men det blir jo litt sånn monotont. Det var en annerledes estetikk før. Estetikken forandrer seg med tiden, og det ser vi veldig klart med denne måten. I gamle Hellas var Venus de Milo et eksempel på skjønnhet, mens Karl Lagerfeldt-modeller kunne sikkert bare sjokkere folk. Sånn var det med musikken altså. I stedet for å bruke dynamikk, forandring til en sterkere og svakere anslag, brukte de retorikken, eller timing. For eksempel, hvis det var noe som var viktig og må bli vist frem, så forskjelte de passasjen slik. Hvis de ville vise noe som er svakere og roer seg ned, så kunne de bruke for eksempel overlegato. Denne metoden hang sammen med en affektlære, en teori innenfor barokkmusikken, som behandlet klangenes påvirkning på menneskets psyke. Ifølge affektlæren følger spesielle musikalske grep for å uttrykke spesielle menneskets emosjoner. For eksempel, en kvart viser stolthet og håp. Oppegående skala viser en glede, og nedgående små intervaller viser sorg. Tritonusfall er djevelens uttrykk i musikken. Diabolus i musika. Ja, hvordan klinger dette brettet? Det får du se nå. Tusen takk for at dere hørte på klassisk musikk i dag, og jeg håper vi ses igjen neste gang.